Ved naturskjønne Glomma åpnet det en ny gang- og sykkelvei mellom Haga stasjon og Munkerudteie i Nes kommune tirsdag 23. mai. Solveig Schytz, leder av hovedutvalget for samferdsel i Akershus fylkeskommune, og ordfører i Nes kommune, Grete Sjøli, sto for den offisielle åpningen. Ordføreren kan fortelle at den nye veien har vært meget etterlengtet. Det aller viktigste er jo trafikksikkerheten for de myke trafikantene. Men også at man får lyst på å gå seg en tur, og folkehelse som vi har i veldig fokus i planene våre. Men 20 år, det er lang tid og var verdt å vente på, for dette her ble veldig bra. Gratulerer til Nes kommune og til alle som bor her. En annen som var veldig fornøyd med åpningen var Solveig Schytz. Hun er nå glad for at man nå kan ferdes i området på en trygg måte. Nå er vi på Haga i Nes kommune, og vi har åpnet en gang- og sykkelvei på 1,2 kilometer fra Haga stasjon og oppover mot Munkerudteie. Da er det altså tryggere skolevei for barn som bor her, og det er tryggere vei for dem som reiser med toget, som skal gå fra toget og langsetter veien og hjemover sent på kvelden hvis det er mørkt. Så jeg håper mange kommer til å bruke denne nye gang- og sykkelveien. Og så gleder vi oss allerede til at neste strekk mot Auli skal bygges, slik at det blir sammenhengende gang- og sykkelvei her. Juhu!